Da skal vi tegne øving nummer 10. Jeg har hentet frem igjen øving nummer 9 som jeg hadde. Den er jo ganske lik nummer 9. Det eneste vi skal sette inn vi kan redusere trykket med. En ventil. Dere må jo tegne opp igjen gjerne hele. Og det er jo samme som nummer 9. Bare at vi skal inn med en trykkreduseringsventil her. Det er for at den som trenger fullt trykk her, det er jo sylinderen som skal inn og ut. Disse her styreventilene trenger ikke fullt trykk, og det kan gå med et mindre trykk. Og det skal vi lage til nå. Så da skal vi ta vekk disse her ledningene som går vekk. Bare trykke på dem og trykke delete. Forsvinner de. Og jeg skal hente inn en ventil til. Det er jo en trykk. Kontroll. Ventil. Og der ligger den der, ser dere. Trykk. Reduseringsventil. Hente den inn. Og legger den der. Den skal jo kobles til linje her nede, det er ikke sånn. Så ser dere det at det skal gå en linje mellom den ene der og den der. Den tar jeg og legger der. Da skal den kobles på den linja. Sånn, og så skal den der også kobles inn på samme linje. Hvor vi går inn på punktet, den er ikke så... Ja, vi må treffe. Der for eksempel. Man drager linjen lenger ned, sånn som det. Sånn. Da må vi justere trykket på den her. Dobbeltrykket vi. Man ser at den ligger inne med 0,4 megapascal, som er 4 bar. Jeg endrer den til 0. 0,3. Nå går han med 3 bar. Da prøver vi å se om den fungerer. Det ligger noen linjer over hverandre. Skal vi gjøre når det er greit. Da prøver vi å åpne den fra innsida og stenge den fra innsida. Det fungerer. Åpne den fra utsida eller stenge den fra utsida går ikke før vi åpner opp låsen. Nå fungerer det. Da har styreventilene her 3 bar, mens den her har 4 bar på det anlegget her. Vi stopper simuleringen og dokumenterer øvingen med et screenshot.